Så hyggelig at du ser på TV3. Bli med oss når tre trønderbruder møtes til finale i Tre bryllup om et par strakser. Før Dr. Film hamler opp med tre menn som nekter å hjelpe til med husarbeidet. Noe det er kjipt å finne ut av etter man er gift. Det er klokken 11:05. Og i kveld 22:30 er det endelig klart for premieren på komiserien The Finder.